Hallo, kan du kjappe deg, eller? Ja, går det bra nå? Så? Du kan ikke holde på sånn her. Jeg skjønner jo at det er kødd, da. Det er jo ikke et reelt spørsmål. Kamera, det er på film nå, din idiot! Joe Flo, skal du være med, eller? Klare for første spørsmål? Ja. Det er meningen da at man skal ta det man syns. Nei. Nei. Skolesmart er sikkert han. Skolesmart. Men hvis du snakker om street smart, da er det sånn. Da er det sånn. Ja. Kompis, du er født og oppvokst i Bærum. Eller Asker. Det. Han sa, vet du hva han sa på podcasten? Jeg er fra Bærum. Ja, jeg er fra Asker. Det er stor forskjell. Basert forskjell. På stilen hans, så tror jeg han er fra Bærum. Kjør på da. La ordentlig spørsmål her. Så er det lov å prate litt. Du er jo stumt her. Hva skal jeg si da? Hvem er trenger? Det går noen ganger her, og andre ganger der. Det spørs hva han har på seg, for hvis han har på seg en sånn skinnjakke, så tar det år og dag før han tar den på seg. Det er oftest han. Er du dum? Ja, det er deg. Ja, jeg tok ikke... Dum? Jeg er ikke dum. Det er altså han. Vet du hvor mange luker du får i løpet av en trening, eller? Det er derfor du driver og flytter tilbake fra oss i firkant. Jeg fikk jo høre fra Halvdøren at jeg har blitt så gjerrig. Så jeg er litt ja, og jeg var gjerrig og får flest bøter. Jeg er gjerrig på bøten, da. Men du får jo, det er fordi du klager på alt. Hvor mange har du bøter totalt? Hvor mange? Jeg vet ikke. Hvor mange har du bøter totalt? Jeg vet ikke, jeg følger ikke med på det, fordi jeg bryr meg ikke. Jeg er ikke gjerrig. Jeg er gjerrig jo, da. Nei, faen. Men løper mest, så er det der. Så ærlig skal man være. Ja. Det er Markus, faktisk. Ja. Det er klink. Ikke snakk til Marbeia der, så... Ikke snakk til deg på morgenen. Ja. Nå har jeg dame, da. Men før, så der. Ja, han tror det. Nei. Nå, der. Men... Ja. Det er definitivt spørsmål. Jeg sier ingenting, jeg bare gjør sånn. Vinker med hånd. Nei, sånne ting er nå, så ja, der. Hvorfor skal du ta i? Han sier best drag på dame. Ja, men jeg... Uansett om du har dame eller ikke. Jo, det er stor forskjell. Det er nei, hvorfor det? Jo, det er stor forskjell. Hvorfor det? Det er stor forskjell, jeg. Sløser. Du bruker sikkert mye penger på klær. Ja, jeg bruker litt penger på klær, ja. Det gjør jeg. Men sløser, jeg vil ikke si at det er sløsing. Men han her kjøper jo klokker i høyre og venstre. Så jeg synes den der... Det er ikke klokka, det er ikke. Det er den der pilotklokka hans. Bare se på den. Se på den. Den er lagd av, hva var det? Skinnjakka til piloten, eller? Sløser, så er det han. Bruker, så er det han. Ok. Da sier vi det, da. Selvfølgelig er det han. Ja, ja. Jeg er aldri på kjøkkenet. Han driver og ser meg. Han driver og ser meg snøps. Han lager god middag til dama si, så det må være Markus. Ja. Ja, han skal få den. Det er faen meg vanskelig å si. Hva mener du? Hvorfor Nei. Er det vanskelig å si? Du elsker media. Du liker å sitte her nå. Du liker det bedre. Når jeg først er i media, så byr jeg på meg selv. Da. Men ja, det som sånn. Elsker media, det er han. Du kan bare se. Du kan bare se. Jo, men nå se. Har jeg vært... Match. Ja, han har matchet skoene med pilotklokka si, da. Ja, matcher ikke. Ja, jeg kommer rett fra tur da, i dag tidlig. Han kommer fra tur. Hvor kommer jeg fra? Jeg vet ikke. Hvor kommer jeg fra? Fra Årbogen, eller? Ja. Han skulle si ghetto. Nei, han skulle si ghetto, men han skulle det. Men det er definisjonsspørsmål da. Det er mange som synes at han er... Mange som synes at han klær seg bedre, og andre som synes at jeg klær meg bedre. Så... Men han spurte hvem... Han spør oss. Ja. Da du synes du klær deg bedre enn meg? Ja. Det er feil. Selvfølgelig. Bra. Det er greit, altså. Han synes det. Han har faktisk bra stil. Han har noen kule plager. Han har bra stil. Nei. Han har bra stil, faktisk, i 9 og 9. Han har det. Det er sant. På tur, da. På tur, også, faktisk.